Jeg liker å tenke at jeg blir en oppgradert versjon av meg hvert år som går, men fallhøyden blir jo ganske stor etter hvert. Og jeg gikk på en skikkelig smell her i våres. For da gjorde jeg jo sånn som alle over 40 skal gjøre. De har jo lært det at de fyller jo bensin søndag kveld, helst mandag morgen. De kan du spare flere øre per liter på. Det jo sånn, du jo idiot hvis du ikke fyller da. Så jeg tenkte at det skal jeg gjøre også, så jeg kjørte da inn i køen, for det jo kø da når du kommer på mandag tidlig. Og kommer frem til pumpa, det min tur, og så tenker jeg, jøss, i all verden, her en ny terminal. Den typen har jeg ikke sett før. Frem med visakortet, og nei, det går jo ikke inn. Klødde meg hus, kikket på, det jo tegning her, det skal jo være non-verbalt, det jo bare, enhver idiot må forstå det greiene her sånn. Jo, der det på veien. Men det skjer jo ingenting. Så jeg dytter og dytter og dytter, til slutt så forsvant det. Og så tenker jeg, svarte. Det var jo kvitterings, der kvitteringen skal ut. Og da tenkte jeg, det har vært mitt absolutte bunnivå som menneske, det helt overbevist om. Så tenkte jeg, nå har jeg flere muligheter der. Den ene muligheten jo rett og slett å bare stikke. Vi har jo ikke fylt. Vi har jo ikke stjert noe. Jeg kan jo bare ringe til banken og melde kortet tapt. Så tenkte jeg at det går rett og slett ikke annet. Så jeg rusla inn, tenkte at ja, der satt en søt dame, og så sier jeg, nå ser du på en vaskeekte idiot. Altså, ikke jeg full. Jeg tror ikke jeg dement, men jeg har altså skyvet visakortet inn i kvitteringsautomaten. Og da kunne jeg jo berolige meg med at det er sånn som kan skje. Det ikke det, vet du. Men... Og da... Men så tilkalte en av gutta på gulvet, han kom og han trøste meg med det samme og sa det her er sånn som skjer, det har skjedd før. Men det var fattigmanns trøst. Det var en veldig lett sak å få det ut, for det var bare nøkkel. Så fikk jeg det kortet, og jeg fikk fylt og kikket rundt meg og så, men det var noen jeg kjente der, og det var det jo faktisk, så det var, gjorde det enda verre. Men så tenker du sikkert at der slutter historien. Men den gjør ikke det, vet du. Fordi samme dag så skulle jeg spise middag hos fatteren og mamma di. Og så forteller jeg den historien der sånn ved middagsbordet, og så sier jeg at det verste var at de påstod at noen andre har gjort det før. Og da rekker fatteren opp handen og sier at det har jeg gjort også. Og da skjønner man det, at da jeg i ferd med å bli min egen far. Så hvis fatteren reiser seg nå, så ser folk sikkert hvor gærent det blitt. Ok, da fyrer vi løs med låta A4, og det får være en hyllest til de over før. Unge mann som snart 43. Jeg kjører herregård stasjonsvogn og har en villa i jugendstil. Hvor reiste radisgutten hen? Ble han et offer for evolusjonen, eller bortskjent simpelthen? Hvem vet? Kanskje var det en tilfeldighet? Så streit som formen på papir, så teit som bare pappaer blir. Det patetisk eller greit? Å leve et av fire liv, kjøre familie sikker bil. Her jeg. Ser tilbake det rart at da jeg før så alltid sort-hvit, nå finnes farger overalt. Når ble min livsstil oppgradert? Var det sammen med kammagraden, eller da vi ble flere? Hvem vet? Kanskje var det kjærlighet? Så streit som formen på papir, så teit som bare pappaer blir. Det patetisk eller greit? Å leve et av fire liv, kjøre familie, sikker bil. Her jeg. Så
Så streng som formen på papir Så tegn som bare papper blir Er det patetisk eller greit? Å leve et av fire liv Kjøre familiesikker bil Her jeg Så streng som formen på papir Så tegn som bare papper blir Er det patetisk eller greit? Å leve et av fire liv Kjøre familiesikker bil Her jeg Det kommer man ikke utenom Man blir eldre enten man vil eller ei